statsministeren et godt nytt år. Vi gjør vel fortsatt det. Med det som både statsministeren og finansministeren sier at ser ut til å bli vendepunktet i norsk økonomi. Ikke overraskende flater nå renta endelig ut etter hele 14 renteøkninger siden Vedum ble finansminister. Inflasjonen er fortsatt høy, men har gått noe ned. Det er lønnsoppgjøret til våren som kan gi folk litt økonomisk fotfeste etter det statsminister Støre kalte en brutal reise med han ved roret. Høyre håper jo at det nå lysner for folks økonomi og at folk får bedre råd. Vi vil at det skal gå godt for Norge, men er samtidig bekymret for de langsiktige utfordringene og mangel på reformer som kan gi oss mer å leve av i fremtiden. Selv om det lysner for økonomien, så har vi fortsatt store utfordringer med å sikre at fremtidige generasjoner får like god utvikling i levestandard og velferd som vi har hatt, slik vi hørte på Politisk kvarter i dag morges. Regjeringen har hovedsakelig skyld på ytre forhold for den tøffe perioden vi er inne i. Er det ikke også ytre forhold som gir et vendepunkt i økonomien? Spørsmålet mitt til finansministeren er derfor, er han enig i at det i hovedsak er forhold utenfor regjeringens kontroll som nå gjør at det går bedre i norsk økonomi? Statsråd Trygve Slagsvold Vedum. God president, det er hyggelig å være her igjen, og hyggelig å bli ønsket velkommen av Høyre også til første spørsmål. Selv i litt sånn snøvær som er ute akkurat nå. Men til spørsmålet, jeg begynte dagen i dag med å møte en ung representant fra Høyre som var bekymret for at jeg ikke ønsket høyere skatt for norske pensjonister. Fordi at det ikke ville være bærekraftig over tid. Og det illustrerer også hvordan regjeringen har prioritert, for vi har jo i den tiden vært igjennom, vært spesielt opptatt av hvordan de høye prisen har rammet de eldste med dårlig råd og de yngste. Og når vi skal prioritere våre statsbudsjetter, så har vi helt bevisst gitt skattekutt og skattelette til folk med lave pensjoner. Vi har helt bevisst sagt at jo, studenter, de får dårlig råd. Derfor har vi sammen med SV økt studiestøtta, for vi mener at det er riktig og viktig å gjøre det. Vi har vært opptatt av de som bor borte, som er elever på virkesfag, eller som trenger husstyrsstipend, at de må styrke deres økonomi. Vi har vært opptatt av norske barnefamilier, at de skal få regningsbunken ned. Derfor det vi gjør på barnehagen, hvor Høyre var sterkt imot at vi tok inntekter fra grunnrenteskatt på havbruk, gir det ut til alle norske barnefamilier. Og derfor at vi i budsjettforlik etter budsjettforlik sammen med SV har gjort det billigere og for de aller fleste gratis å bruke SFO. For det har vært krevende tider, og da har målet til regjeringen vært å bidra til å få regningsbunken ned og styre Norge trygt. Og noe av det som er mest gledelig i de tøffe tidene er at det er over 130.000 flere jobber nå enn det var i 2021. For nå hovedbekymringen vår som vi gikk inn i denne tiden her, var at i kombinasjon med høye priser, høy rente, urolige tider, skulle vi også få høy ledighet. For det skaper så store problemer for den som blir ledig, for familien og for lokalsamfunnet. Derfor så ser vi litt lysere på det nå. For vår vurdering er at vi kan klare å komme oss igjennom denne perioden, uten at arbeidsledigheten blir for høy. Forrige gang vi hadde en sånn periode, klarte man ikke det. Finansministeren svarer på spørsmålet om ytre indre skyldfordeling her, og jeg er sikker på at det enkelte av tiltakene regjeringen har kommet med har sikkert hjulpet noe for noen, men antall skapte jobber og investeringer i fastlandsøkonomien skyldes jo først og fremst proppen etter pandemien har løsnet, og det siste året har vi jo faktisk hatt tilnærmet nullvekst. Men president, Arbeiderpartiet og Senterpartiet har sagt at deres viktigste prosjekt i den økonomiske politikken er å holde renta nede, men budsjettforlikene har ført til kraftig økt pengebruk som ikke har gitt noen innstrammende drahjelp til Norges Banks forsøk på å stagge prisveksten gjennom økte renter. Ifølge SSB ligger nå Norge og nordmenn dermed an til å få både høyere rente og inflasjon enn flere av våre naboland fremover. Jeg merker meg at finansministeren gjerne nettopp tar litt av æren for vendepunktet. Da er det vel naturlig at han også vil ta ansvar for at Norge ligger an til å få høyere inflasjon og rente enn flere av våre naboland, noe som fortsatt vil gå ut over folks økonomi. Vil da finansministeren erkjenne at dette også er et resultat av regjeringens politikk? God president, høsten 2021 så vi forvarslene på en helt forferdelig brutal krig, og vi så at man brukte energi og også mat som virkemiddel i krig. Da innførte vi i Norge en strømstøtteordning veldig raskt. Og når vi ser på konsumprisindeksen og ser på det norske tall, så gikk jo prisen i Norge litt mindre opp enn i naboland og snitt i Europa. Vi hadde en lavere topp,
Og en av hovedgrunnene for det var at de brukte mye sterkere muskler for å møte de økte prisene. Og strømstøtte er en av hovedforklaringene. Og også at nordmenn har litt bedre råd i snitt, så at vi bruker en litt mindre andel av inntekten vår på mat. Men det vil også gjøre at når vi har dempet bølgen, så vil også bølgen gå litt saktere ned. For det var ikke en så brå topp som vi har sett i veldig mange andre land. Det var tøft nok i Norge, men vi dempet toppen nettopp med strømstøtta. Det vil også gjøre når energiprisene går ned, at det ikke slår i på samme måten i konsumprisen i Norge som i andre land. Men heldigvis at vi dempet den toppen, for det var røft nok for folk i 2022. President, finansministeren tar også æren for det som går godt, men ikke fullt ut ansvar for at denne situasjonen vedvarer lenger. Men president, dersom vi nå da forhåpentligvis ser et vendepunkt i den økonomiske politikken, så faller vel for eksempel begrunnelsen for den situasjonsbestemte, midlertidige arbeidsgiveravgiften bort. Det er jo slik at man i økonomisk teori i hvert fall sier at man vil skatte det man vil ha mindre av. Og regjeringen har altså valgt å skattelegge viktige norske arbeidsplasser med en ekstra avgift, som et unisont næringsliv sier at hemmer deres vekstevne, fordi det øker kostnadene deres generelt, og gjør at de ikke har råd til å ansette folk de trenger for å få Norge gjennom nødvendige omstillinger. Så da blir jo det enkle spørsmålet egentlig, når kan vi da vente oss at denne ekstra skatten mot omstilling blir avviklet? Statsråd Vedum. God president, jeg merker meg at representanten Heidi Nordby Lunde har skrevet alle spørsmålene i forkant, så hun hører ikke hva jeg svarer. Det er jo selvfølgelig hennes privilegium å velge å ikke lytte på det svaret som blir gitt. Jeg sier nettopp at jeg mener at det er helt avgjørende viktig at vi i Norge satt i gang tiltak, for eksempel for å dempe strømprisene, fordi at det slo inn fra eksterne faktorer på en helt voldsom møte, og da var det riktig at vi fikk på plass en strømstøtteordning fort, raskt, som dempet prisveksten i Norge. Det er vi glad for. For det har vært krevende for folk. Så gjorde vi noen skattegrep som skapte debatt. Blant annet så innførte vi et høyprisbidrag på energi, fordi at energiselskapene tjente veldig, veldig mye penger på at energi ble brukt som et middel i krig, og vi brukte de pengene på å dele ut igjen til folk i Norge. Det mener vi var riktig og viktig, og så har vi faset ut den raskere enn det vi varslet, nettopp for det skulle gjennomføres. Og vi kommer til å fase ut også den høyere differensierte arbeidsgiveravgiften, sånn som vi har sagt. Vi kommer til å fase ut på et raskere tempo, også sånn vi begynte med i høst. Lunde? President, ja, jeg møter faktisk forberedt til spørretimen, og merker meg at de tiltakene regjeringen skryter av fører til at vi kommer til å være i en vanskeligere situasjon lenger. Men president, vi har jo sett resultatene av den aktive næringspolitikken regjeringen fører. Sjokkøkning av eierbeskatningen, investorflukt, stopp i investeringer og generell økt politisk risiko. Men nå lurer jeg faktisk på om vi ikke kan stå ved et vendepunkt i skattepolitikken også, fordi i Politisk kvarter den 10. januar sa Senterpartiets parlamentariske leder Marit Arnstad at regjeringens kutt i formuesskatten er et viktig tiltak for distriktene. Ja nei, har du sett, president. Høyre er jo enig i at formuesskatten hemmer vekst og utvikling og vil sikre gode forutsigbare rammevilkår for bærekraftige arbeidsplasser over hele Norge, som vi er så glad i. Og vi ser også at Arbeiderpartiets næringspolitiske talsperson Anniken Huitfeldt har gått fra å mene at mindre formuesskatt bryter med den nordiske velferdsmodellen til å være villig til å diskutere både nivå og innretning. Da er det naturlig å spørre finansministeren om han er enig i at lavere formuesskatt er et viktig tiltak for næringsutvikling og norsk eierskap, både i distriktene og hele landet. God president, av ting jeg ikke hadde trodd jeg skulle få kritikk på vegne av regjeringen, så var det at vi hjalp folk med strømregninger i 2022 og 2023. Fordi at det er jo det representanten fra Høyre nå gjorde. For hun sa at ja, hun skryter av tiltak som har gjort den vanskelige situasjonen litt lengre. Men poenget er at man må forklare hvorfor ting er som det har blitt som det har blitt. For at pristoppen i Norge ble litt lavere for at vi brukte store penger på å subsidiere strøm. For vi mente det var viktig å hjelpe folk. Og det gjør jo da når strømprisene går ned, så gir ikke det så stort utslag i vår konsumpris som gjør i andre land som ikke hadde så stor støtte. Og det er jo bra, for vi kommer fra et lavere nivå enn andre land. For eksempel i Sverige så har konsumet falt med 4%. Altså folk har virkelig redusert forbruket sitt. I Norge har redusert det bittelitt. Det var tøft nok. Men det er jo ingen som kan drømme seg til svenskes tilstander. Det vil være helt, helt annerledes, mye tøffere for det norske folk. Så det er liksom rart at Høyre nå synes det er riktig å kritisere at vi hjalp folk i 2022 og 2023, det var helt nødvendig og helt riktig. Lunde.
President, takk for svaret. Apropos ikke lytte, spørsmålet dreide seg ikke altså om støttetiltak, som det hovedsakelig har vært bred enighet om i Stortinget på mange av tilfellene. Høyre har vært uenig i noen av innretningene, for vi mener at de faktisk har hatt uheldige utslag, som for eksempel hindringer i investeringer, for eksempel på kraftmarkedet og utvikling av ny bærekraftig kraftindustri. Finansministeren svarer ikke på spørsmålet om formuesskatten, om han mener at formuesskatten i tråd med hva både Arbeiderpartiet nå gir signaler om, og hans egen parlamentariske leder gir signaler om, nemlig at formuesskatten er til hinder for vekst og verdiutvikling, ikke bare i distriktene, men i hele landet. Svar gjerne på det. Og så er det da et faktum at SSB viser til at den politikken som regjeringen har ført, kan ha ført til at vi nå går inn i en periode med høyere rente, høyere inflasjon enn våre naboland, og da skryte at det er bedre politikk enn andre steder, det synes jeg er litt merkelig. God president, det som er min bekymring hver dag, og det som er min jobb, det er å sørge for at norske folk kommer seg tryggest mulig gjennom det her med lav ledighet. Og så skjønner jeg at det kan være litt slitsomt for Høyre at jeg kommenterer at Høyre for eksempel var imot å redusere elavgiften da vi fikk makta i sin 2021, for Høyre synes det var uklok pengebruk. Og at Høyre også var imot at hun i utgangspunktet skulle ha en strømstøtte for alle, at den ville ønske å være behovsprøvd. Men vi ønsket at den også skulle være for et bredt lag av det norske folk. Jeg mener at det var en god løsning fra Senterpartiet og Arbeiderpartiet. Og så bruker vi skattepolitikken aktivt, nettopp for å skape næring og aktivitet i hele Norge. Og vi gjorde da et grep i budsjettet for i år, der vi reduserer formuesskatt på næringseiendom utenfor de største byene etter en rapport vi fikk, som sa at næringseiendom var verdsatt for høyt. Så mente vi det var viktig å justere den ned, og det gjør en cirka anslagsvis en lettelse mellom 400 til 500 millioner i lavere formuesskatt på den type eiendom. Det mener vi er riktig og viktig, og en pragmatisk tilnærming til næringspolitikken, akkurat som Marit Arnstad argumenterte for på Politisk kvarter. Bunde? Ja, president, det er ikke et problem for Høyre at regjeringen viser til sin egen politikk, hvor mange av tiltakene har vi vært enige om, og så har vært uenige om innretningen, for vi mener at det har ført til uheldige virkninger. Jeg hører at finansministeren sier at målet er tryggest mulig gjennom vanskelige tider, men det må da være mulig at man, dersom man legger nesten all skyld på de vanskelige tidene for utenforstående forhold, også kanskje vise til at når det bedrer seg, så skyldes det også utenforstående forhold. Eller hvis man på den ene siden skal gi alt ansvar for vanskeligheter til utenforstående forhold, så kan man ikke ta hele æren for at det går bedre for ting man har gjort selv. Og da er jo da spørsmålet igjen, da, som jeg begynte med. Det viser seg at den politikken som har vært ført i Norge gjør at SSB nå viser til at vi kommer til å gå ut av dette med høyere rente, som vi vet at påvirker nordmenns økonomi mest, og høyere inflasjon enn i eurolandene. Kan ikke regjeringen i hvert fall ta ansvar for dette? God president. Regjeringen, Senterpartiet og Arbeiderpartiet, vi har ikke lagt skyld på noen. Vi har tatt ansvar, for det har vært en helt spesiell tid, og da måtte vi ha tatt en del tøffe grep. Og så har vi hatt noen klare mål. Et av våre klare mål er å sørge for at ledigheten forblir lav, og få flere folk i jobb. Heldigvis har det skjedd. Vi har prioritert forsvar, beredskap, nasjonal kontroll. Senere i dag så kommer statsminister Jonas Gahr Støre fra Arbeiderpartiet og forsvarsminister Bjørn Arild Gram fra Senterpartiet til å legge fram enda nye tiltak for å bygge norsk forsvarsindustri, for vi må trygge Norge. Og så er vi opptatt av at vi skal sørge for at de som har hus, de som har hjem, de som har jobb, skal bare vite at regjeringen står opp hver dag og tenker på en ting. Hvordan skal vi få Norge trygt igjennom? Og vi er bedre sted i år enn vi var i fjor. Det virker nesten som at Høyre synes det er trist. Vi synes det er bra. President, jeg begynte med å si at også vi i Høyre ønsker virkelig at det skal være et vendepunkt i økonomien. Vi ønsker både at nordmenn flest skal få bedre økonomi, og vi ønsker at det skal gå godt for Norge. Så vi hadde jo håpet at alle disse virkemidlene som regjeringen har kommet med, har virket i beste mening. Og jeg sa jo også det, at noe har sikkert hjulpet for noen. Men når vi viser til den store investeringsveksten på fastlands-Norge, og antall økte jobber, så skyldes jo det at proppen etter pandemien har løsnet, og vi har altså egentlig flatet ut veksten i økonomien. Så når det gjelder om nordmenn da føler at regjeringen hver dag står opp for å sikre nordmenns
tryggere hverdag, så er det da et faktum at vi kommer til å gå ut i denne perioden med høyere rente som biter i nordmenns lommebok mer enn noe annet, og høyere prisvekst enn i våre naboland. Kanskje nordmenn ikke ønsket at regjeringen stod opp om morgenen. Sånn så er det. Altså, god president, altså, hvis vi ville, så kunne selvfølgelig jeg ha stått her og lagt frem hvordan kjøpekraftsutviklingen har vært i nordmenn kontra folk i andre europeiske land. Hvordan ledelse hadde vært i Norge kontra andre europeiske land. Hvor mange bedriftsetableringer hadde vært i Norge kontra andre europeiske land. Og da hadde Norge kommet på topp. Gang etter gang etter gang etter gang. Men det hjelper ikke de som er bekymret i Norge nå. Så det hjelper ikke meg å lage den type skryteliste. For vi ligger selvfølgelig, hvis vi begynner å se på det, bare sammenlignet med Sverige. Det har vært en helt mye røffere for den svenske befolkningen. Men det hjelper ikke den mora i Norge som er bekymret for sin regning at det er røffere for mora i Sverige. Det er derfor vi setter inn tiltak nå som gjør at barnehageregningen går ned, SFO-prisen går ned, at hvis du har en unge som skal gå på videregående skole som skal bo borte, at den gutten eller jenta får lavere kostnader. Min jobb er å sikre at folk i Norge får det bedre, og det er ikke noe trøst for folk i Norge at folk i Sverige har fått enda verre. For vi må fokusere på at det norske folk, det er vår jobb, og ikke noe konkurranse med å si at nei, så flinke vi er, for at dansker har det dårligere enn nordmenn. Jeg er opptatt av nordmenn, at norske folk skal få det bedre. President, Høyre er helt enig i at vi er opptatt av nordmenn og Norges beste, men det hjelper ikke å peke på de andre landene at noen har hatt det midlertidig verre når vi ser at den langsiktige utfordringen for norsk økonomi og vanlige folks lommebøker er at vi kommer til å gå ut av dette med en vedvarende høyere rente og høyere inflasjon enn i våre naboland. Og da peker finansministeren på et kortsiktig tiltak som avhjelper noen akkurat nå. Og jeg hørte også på Politisk kvarter i dag morges, og unnskylde da vår ungdom med at de må stå i arbeid lenger, få lavere pensjon, med at de får litt høyere studiestøtte i en kortere tid. Og det er det finansministeren gjør nå også. Litt lavere barnehageutgifter mot at man må betale høyere rente på lånene sine, ha høyere prisvekst i Norge enn land det er naturlig å sammenligne. Og så jeg skal være, jeg blir en fattig trøst for at regjeringen da står opp hver eneste morgen for å gjøre det beste for landet. President, det var Høyre som dro inn andre land, men så vi har vært bevisst på at vi ikke skulle gjøre det, for jeg mener at ikke, selv om det har gått bedre i Norge enn så å si alle andre land i verden, så jeg mener at det hjelper likevel ikke den mora eller den faren som er bekymret for sin økonomi. Det er grunnen for at ikke vi har gjort det, for det blir sånn politikerspill, og jobben vår er jo ikke et spill mellom politikere, jobben vår er å gjøre det bedre for folk. Og da har vi ment hele tiden at det aller, aller viktigste er at vi klarer i den tiden her å holde folk i jobb, holde ledigheten lav, komme oss trygt igjennom. Men i tillegg så må vi bruke mer penger av statens penger på forsvar, sikkerhet, beredskap og trygghet for Norge. Og derfor så er det senere i dag, vi kommer til å se et nytt program, der vi skal sikre Norge, men også bygge mer industri og verdiskapning med basis i de investeringene.